Vi lever stadig lengre, og vi blir flere eldre I årene som kommer. I 2020 var 18% av befolkningen I Vestfold Danmark over 66 år. Andelen vil øke til 27% innen 2050. Denne eldreveksten blir ofte omtalt som noe negativt. Men med erfaring fra et langt liv har de eldre ofte mye å tilføre samfunnet. Mange eldre har både tid, mulighet og et ønske om å engasjere seg. Gjennom frivillig arbeid kan du som pensjonist bidra med viktig livserfaring. Ved å engasjere deg I språkopplæring kan du for eksempel hjelpe noen på vei til utdanning og arbeid. Du kan bli turvenn for noen som trenger å komme seg litt ut. Du kan stille opp for noen som trenger hjelp til daglig gjøremål, eller kanskje bare ha behov for litt selskap. Hva med å arrangere et datakurs? En ting sikkert. Erfaring fra et langt liv en verdifull ressurs I arbeidet med å redusere utenforskap I samfunnet. Les om befolkningsendringer, folkehelse, inkludering og mye mer I kunnskapsgrunnlaget Ditt og mitt, Vestfold og Telemark.